ja, velkommen til video. Haha, gøy alt. Første etasje, ja. Der kommer jeg. Ok, endelig fri, men å nei. Oi, det er ikke lyspåringen. Ja, nei. Kan ikke du ta introen? Det kommer til å bli tidens mest cringy intro. Yeah, no, hva skjer? Vet du i det hele tatt hva som skjer? Du nevnte det, egentlig. Vi skal på... Det som skjer er at vi skal på Fretex. Du tenker kanskje, er Fretex innhold? Ja, Fretex er veldig innhold. Det er ingen innhold som blir bedre enn Fretex. Vi skal på et sånt arrangement som jeg ikke vet hva heter. Det var bare en kompis som inviterte. Ikke han Joachim. Takk. Det er ikke han. Men han sa sånn, hei, kan vi vennligst finne på noe? Jeg er deprimert. Så sa jeg, ok, du kan sikkert være med. Og så er han her da. Så det er hyggelig. Så jeg, Joachim, Johan han mørker fra Supernytt. Det er han. Vi skal dra til Fretex og se om vi finner noe. Sånn som Hypebeast han sier. Jeg tror vi kan koppe noe til noe litt prices. Så vi får se hva vi finner. Jeg er akkurat ferdig på jobb, så jeg er litt sliten, så let's go! Ok, Joachim. Ja? Det viser seg at det er litt grann kø. Og med litt grann, så mener jeg massiv. Hva tenker du om det? Jeg hater kø, egentlig, generelt. Wow. Men dette er ikke et offentlig toalett, dette er et bakhårssalg. Dette ser ut som en fredagskveld ute på klubben, liksom. Ja, ja, det gjør faktisk det. Det blir gøy. Vi har fortsatt ikke sett snurten av Johan da. Ja, har vi ikke. For han skal komme. Såpass ja, kan vi røpe. Han mørker fra Supernytt. Ja, så det blir fans rundt. Ja. Hva er egentlig aldersgruppa? Er det liksom 12 år og... Nei, det er fra de kommer ut av mora til 7, cirka. Ja. Så det er der vi snakker. Let's go, boy! Yay! eller ikke. Let's... La oss spankulere 4 skritt, og så stoppe. Ja. Subway sponsor oss. Mener jeg spons... Ikke saksøk oss, jeg er fornøyd egentlig. Det... Hei! Kan jeg ikke gjøre sånn spån-greie? Hæ? Kan jeg ikke spåne med dere? Ja, spåne. Ah. Vi må ønske velkommen til Johan. Takk for. Hei. Jo. Velkommen til meg. Ja. Jo, hei Joachim. Vi har fått inn kvotegutten. Så. Ja. Nei, kvota. Ja. Kvota er fylt, og da får vi adgang. Ja. Hei. Tenk bare sånn. Skattepengene ja, deres. Og... 99 spenn. I mean, for Fretex, that's kind of steep. Sånn, jeg vant prisen på gjenbruken i Stjørdal, og der er det vanligvis sånn 20 kroner nedover. Egentlig bare ta det med da, så er det greit. Men her er det liksom, det er jo hipster-hovedstaden, altså folk leter jo etter det. Skal vi se. Er det en regel jeg har i livet mitt, så er det aldri bruk singlet. Du kommer aldri til å se meg i singlet, med mindre det er en sånn forfeit til en video eller sånt. Og det er det verste jeg vet. Og noen kommer sikkert til å si, det er bare fordi du ikke har muskler og sånn. Ja. Ja. 2,5. For real? Nei, det er originalt. Oh, ja. Og så okay, liksom, okay. Fortsatt 5. Hvis du kjøper noe på Fretex, så koster 5 lapper. Yeah. Nei takk. Er det her en harmonika? That's pretty cool. How's your Adidas game going? Bærer du munnharpe? Det er ikke det der, og... Munnharpe? Fikk du det på kamera? Ja. Jeg har prøvd munnharpa, Johan. Jeg vet ikke hva det heter. Munnspill. Der har vi det. Du kan si munnharpe. Jeg har hørt munnharpe. Nei, munnharpe er noe andre. Har du sett flåklypa? Han er... Det er munnharpe. Det er munnharpe. God. Kultur. Jeg mener, jeg hadde kjøpt den, men den kostet 250. Så det er litt sånn... Hva er budsjettet ditt da? Ja. Null? Du kan matche. Det er jo perfekt. Du trenger bare kjolen. Det har vært awesome. Probably. No. Tror du det sto noen i køen? Som var liksom nummer 100 i køen og tenkte, jeg skal finne meg en bra kopp til 25 kroner. Ja, det gjorde det. Jeg skal kjøpe en kopp. Nei. Alright, så vi fant Norske Skog. Fant kanskje ikke Adidas, men
Norske Skog får funke til noe. Jeg kjøper den mest bare på meme, fordi... Jeg jobber ikke i Supernytt lenger. Dude, det her hun Brune fra Supernytt. Så det bare å kommentere på videoen min. Det confirmed, det hun Brune fra Supernytt. Så gi meg views, barn. Og mens dere her, abonner på min kanal, så kanskje du får mer av Brune fyren fra Supernytt. Ja. Ja. Du kan ikke si Brune, du må si han, han fargede. Han fra Addis Adeba fra Supernytt. Og til du som kommenterte på videoen min at jeg var brun. Jeg er farget. Hva mener du med du? Du mener den? Den. Betaler du han for altså, å filme? Jeg vet ikke, Ingrid. Det burde du ikke gjøre. Nei. Du skal ha 50% av YouTube-revenue hans. Yeah. 50% av null. There you go. Hva med 33%? Fortsatt null. Ja, yeah, I know. Men jeg tror vi har problem, for skal du ha den? Ja. Hvordan i helvete kommer vi oss ut her på? Nei, man sitter her til i morgen, og så håper man at man fortsatt har den. Hvis Johan roper Allahu. Det eneste jeg trenger nå er en sånn felleskjøpe-caps, så jeg egentlig sorted. Altså, det mitt budsjett. Det jo perfekt. Det funker jo kjempebra. It's not free, man. Ja, men hei, jeg foreslår en pris, ikke sånn jeg kommer til å passe. Jeg bare, nei, det stod ikke noe pris. Skal vi si 50 kroner? Right. You can see he's a grinder. He's been haggling his whole life. Back in Addis Adeba. Things didn't have a price. Skal du ha et brød der, ikke sant? Mm-hmm. De har litt sånn, fem kameler, bra. Jeg har bare to geiter, hva fuck you want? Du betaler ikke fem kameler for et brød. Eller? Du betaler to geiter, jeg har aldri visst det. Aldri over to geiter. Aldri over to geiter. To geiter er maksgrensa for et brød. Jo, Isak, det var dritt at vi skrudde av FM-senderen her, for because look at this. Ja, gitt. Nei, det er... Nei, jo. FM. Right, we're done. Vi er done. Ja, takk. Takk. Folk står fortsatt i kø, så det er jo veldig tryggende. Takk. Det er gode penger da, på FedEx. Don't worry. This boy is gonna try out his new merch! Oi, fuck. It's hitting. Oh shit. We got him, boys. Don't worry. I'm a total savage. I don't care. Så nu han kostet denne 1 million. Oh shit, den økte akkurat i pris. Yeah, fordi jeg bare tok av prislappen. Ja, du, fokuset ditt er insane dårlig, ass. Ja, men det er for at fokuset ditt er ekstremt dårlig. Jeg vet hvor jeg fokuserer på. Nei, det er dritt. Dette kamera kan ikke keepe meg. Nei, kjøp lenge. Kort on camera. Look at this. Dude, jeg skulle ønske jeg kunne se på den. Fokuset bare... ja, vi venter. Du vet at fokuset er der. Jeg prøver egentlig ikke å røre det. Åja. Du må fokusere. Åja. Jeg trodde det var automat. Nei. Alright. Så jeg kjøpte den her, 60 kroner. 60 kroner. Jeg har ikke egentlig peiling på hva slags merke det er eller noe selst, men det er kinesisk skrift her. Eller asiatisk skrift, I don't know. Alright, så jeg liker egentlig ikke å ha på donger i bukse, men jeg tror den funker til 60 kroner. Hey. Sure. Her kommer det dyreste plagget. Oh! Merch fra... hvor står den? Har du på andre armen? Nei, jo, det var på andre armen. Merch fra... der ja. Sverige? Norske Skog! Yeah. Oh. Ikke Sverige, men Norske Skog. Wow, dette er sånn flisa shit. Yeah, dude! Tingen er, den er massiv! Ja. Jeg mener bare... Hva er det? Ja, men jeg har ikke småpenger. I don't have the change. Har du vips? Ja. Takk for at du så på. Smash your own wife, hit your kids, I don't know. Yeah. This video is... Like-knappen, abonner. Like yourself, yeah. Like you should like others, I don't know. Takk for at du så på. Husker du bjella? Nei, jeg husker. Hit the like. Du blir ikke vant til det, for du er i NRK. That's true. Altså, det norske folk betaler for at du skal spise i vann. Det er fakta. Men du vet hvordan det er. Takk for at du betaler skattepengene dine med glede. Så jeg kan få mat på bordet. Bra. Hit the like.
subscribe. Subscribe. Jonas Døme signing out. You now, bitch. Ja, og han med. Ja, han med også. Ha det. Ha det. It's your boys from Addis Ababa. Hey.